Åtnafjör Gånbygd. Men først fyrir hun nevnt her i Hundabraun. Ta i Flekavisk kom i Førjun, ta kom eisne Flekavisk i Åtnafjör. Jeg sa ut om boi fra kommunen, ja. Jeg var bygd av Flekavisk i Åtnafjör. Det ble ikke tilnægget. Så får bare hos selv være fra fæta til fortjeng og gjøre som Flekavisk. Detta var i 1973 at vi sørste 73 at vi begynte å forhandle, og på sørste papiren underskrevet jeg sørst i Arnon, og så får jeg underregjere virkestand, og vi brøtte oss interfatt, og vi setter en kvista, så snart vi kunne ha en skrivestå her oppe i loften. Så i 92-93, så her til et vannet virkestekka, det var 8 virke Norrøtjen som kort, det var Norrfisk. Da ble vannfringer nummer 8, og Salmond nummer 2. Etter var det 35, så fortsatte det etter 6, og ta god dokken fram. Jeg minns ikke akkurat, vi vunnet i Johansøk, og vi vunnet i Aulasøk, og så kom feiermesterskapen, og vi ble nummer 8, 6. Det gamla navnet vi har valgt, okkara tankar nu leita atter etter omføringen, så skal du leita. Ja, ba. Smak ordentlig, va? Så jävla väl att du ska slå ut ute. Hej då. Oliver. Kom in här nu. Ja, det var. Ja. Ja, han var i Bayern. Ja. Och tagga till det. Så, skjut för det. Det ska han ha. Ja. Men lämna bara för mig i fisk. Det är ju så att jag kan inte göra det mot. Jag var inte med sig vid det till. Är det fiskar skjuter? Jag har det fiskar skjuter. Nej. Ja, Josef. Hur ser vi avsättning av päls då väljer det? Det är helt gott. Enel. Nu tar vi det. Så står det mål. Det är inte jävla stekt av helt gott. Så lever. Yes. I 1936 kom en nødtjur lærare til bygdena, og han virka i hesson stegi løyka fram til 1976. Læraren var Nikolai Poulsen av Kyrkje og Fokkel. Det kan man nok si at tar har vært trofaster, tar som har arbeidet her i skolen, og tar man være tog at det må være godt at arbeidet vi omføringen. Så hjertelig til dere, Anna Fren, og takk for.